Pizzabageren er et pizza takeaway-konsept. Hovedforskjellen på oss og konkurrentene er nok dette med restaurant, at man har valgt vekk den biten der. Så det gjør at kostnadsnivået vårt er mye lavere enn våre konkurrenter, og dermed krever det mindre omsetning. Det er også et konsept basert på franchise, så pizzabageren selv driver ingen butikker, men er avhengig av å finne folk til å drive disse butikkerne under den pizzabagerparaplyen og konseptet. Så er ferdig utviklet, så de kommer til at du kan være rørlegger, du kan være en advokat. Uansett hva bakgrunn du har, så kan vi lære deg å lage dette. Fra et produkt til systemer, til markedsføring og den biten som ligger der. Det er ingenting som trengs i forkant. Prestasjonen vår i år er veldig mye bedre, så vi kommer nok til å passere 10% på bunnlinja. Og 10% på bunnlinja, som et gjennomsnitt i en franchisebutikk med over 100 enheter, det er ekstremt bra og helt unikt. Vi har veldig bra kvalitet på produktet vårt, og uten et godt produkt, så hadde vi nok ikke fått til det vi har fått til. Pizzabageren best på bunn? Ja, i dobbelt forstand. Og derfor bør vi vinne. Ja.